Jeg heter altså Johan Storm Munch og da i, skal vi si, en naturlig medlem av familien Munch. Jeg er født og oppvokst i Vestby, i Gardi, og konfirmert i Vestby kirke. Så jeg kjenner jo Vestby fra min barndom og ungdom veldig godt. Jeg har interessert meg for familie i alle år, og i år 2000 så kjøpte jeg, nei, så skrev jeg og ga ut familieboka Familien Munch. Og der vil du se hele familien, og det er jo relatert til jubileet Edvard Munch nå, og da kan jeg si at min bestefar og Edvard, de var tremenninger. Og hadde i Edvard Munchs ungdomstid rimelig god kontakt. Edvard var selektiv ved kontakt med personer, og det var hans kunst som betød mest for ham. Men han har en forunderlig og god kontakt med sin nærmeste familie. Og det er egentlig interessant å se på hvilken måte han hele tiden tar vare på sin nærmeste familie. Det betyr hans tante og hans søstre. Og til slutt da hans søster Inger, som han hjelper til både med penger og livets opphold, men også til virksomhet og arbeid. Blant annet så kjøper han et fotoapparat til Inger Munch. Og får henne inspirert til å gå langs Akerselven og fotografere de stedene som de bodde på. Det var utgangspunktet. Men hun ga ut en bok som fikk en viss interesse med gode bilder fra Akerselva. Litt fjern slektning skriver til Edvard i 1930-årene og sier «Jeg heter Munch og er i slekt med deg, men jeg har ikke noe bilde som du har laget. Jeg vil gjerne ha et». Hvorpå han får tilsendt en nydelig litografi. Så ringer han opp til Edvard, denne Per Munch, og spør «Kan jeg komme ut og takke for bildet?» «Nei», sier Edvard. «Da får jeg takke her i telefonen da». «Ja, det er greit». Så hadde kontakten på avstand. En annen historie som viser omsorg, men på distanse, er at i 1935 så skriver datteren til hans bror, som het Andrea Munch, hun skriver til han, for hun er da gift i Nord-Norge, eller i Vesterålen, og Sigersfjord. Og hun skriver, «Jeg har fire barn som nå trenger høyere utdanning. Kan du ta imot dem og bekoste deres skolegang?» Da Stenersen forteller at Munch ble fortvilet, «Hvordan skal jeg klare å ha barn i mitt hus? Jeg har jo mine barn, og jeg vil ikke forstyrres.» Så finner han den gode løsningen. Han bekoster hybel og gymnas på Lillehammer gymnas fra 37 til 43 for disse fire barna, som kommer videre til etter eksamenatium, de tre guttene i alle fall, med ingeniørutdanning fra Frankrike. Så han følger dem opp, og han er villig til å bruke penger i massevis på sine kjære nære slektninger, men med god distanse i personlig kontakt.